Josefine? Ja, hei. Du, jeg har en klage å komme med. Jeg var ute og spiste her om dagen, og jeg er blitt matforgiftet. Ja vel. Får vi høre litt mer om det? Nei, det var, jeg var ute sammen med noen venner, og ja, jeg ble skikkelig dårlig etter at jeg hadde spist der. Og jeg har vært matforgiftet før, så jeg vet akkurat hvordan det er, så det var jeg. Og en nabo jeg snakket med som var lege, sa også at det var matforgiftet. Så det var nok det, ja. Så jeg ville bare melde fra. Akkurat. Ja, nei, det er flott at du ringer til oss om det. Jeg må få litt mer opplysninger først før du forteller meg om akkurat hva som skjedde. Kan jeg først få navnet ditt? Nei, jeg synes ikke det er så viktig. Jeg har lyst til å være anonym, nei. Nei vel, akkurat jeg skjønner det. Men nå er det sånn at hvis vi skal etterforske dette noe mer, det kan det hende vi kommer til å gjøre, da må jeg i hvert fall ha navnet og telefonnummer så jeg kan kontakte deg igjen hvis jeg får behov for det. Jeg heter Anne. Ja vel, akkurat. Men jeg må ha, i hvert fall ha telefonnummer fra deg også. 45 68 78 99. Greit. Og hvor gammel er du? Den alderen din må jeg også ha. Jeg er 32 år. Mattilsynets hovedoppgave ved etterforskning av matbårne utbrudd, det er å finne smittekilden i de tilfellene der vi tror det kan ha vært mat som er smittekilde. Her vet vi absolutt ikke hva dette kan være, og det er denne typen enkelttilfeller er svært vanskelig å finne ut av. Er det sånn at du har formening om hvor du tror du ble syk fra? Du nevnte et restaurantbesøk. Jeg var på en sånn pizzeria rett borti gata her. Skal vi se hva den heter igjen da? Vesuv Pizzeria heter den. Ja, den kjenner jeg. Ja, akkurat, ja. Og den har vi registrert i arkivene våre, ja. Når spiste du der? På torsdag. I dette tilfellet er det altså et bestemt måltid som pasienten har mistanke om. Og ut fra opplysningene som fremkom i intervjuet, er det tydelig at dette måltidet er en svært usannsynlig årsak til sykdomstilfellet. Og det er altså 6 dager siden da, ser jeg her. Husker du klokkeslettet når du spiste? Ja, vi var der sånn i en plass med 8 og 9, var jeg vel ferdig å spise. Ja, akkurat, ja. Var du alene og spiste, eller var du sammen med andre? Jeg var sammen med 2 venninner. Disse 2 andre spiste de samme mat som du spiste? Nei, det gjorde de ikke. Vet du om de 2 andre ble syk etter måltidet? Jeg har ikke hørt noe om det, nei. Er det sånn at du tror du har så mye kontakt med dem at du ville visst det hvis de hadde blitt syk? Ja, kanskje. Nå har jeg ikke snakket med dem etter det der, så jeg ville kanskje ha hørt om det, ja. Akkurat, ja vel, akkurat. Hva spiste du selv der? Jeg spiste pizza. Akkurat, ja. Så får vi høre litt om sykdommen din. Nå spør jeg etter en del symptomer, ja, så svarer du ja eller nei på om du hadde det. Ble du kvalm? Nei. Fikk du oppkast? Ja, det gjorde jeg. Akkurat, ja. Magesmerter? Ja, jeg hadde mye magesmerter, ja. Og diaré også? Ja da, gikk på do mye. Nå er det sånn at de aller fleste matbårne smittestoff som gir diaré som dominerende symptom, de har inkubasjonstid, altså tiden fra en får i seg smittestoffet til det første symptomet oppstår, på mer enn 15 timer, kanskje ned til 12 timer, men oftest fra 15 timer opp til 1 døgn, 2 og kanskje 3 døgn. Så det betyr at hvis pasienten her hadde fått i seg dette smittestoffet, så må det ha skjedd vesentlig før det mistenkte måltidet. Fikk du hodepine? Nei, det hadde ikke jeg. Vet du om du hadde feber? Jeg er litt usikker på det, men jeg var veldig slapp. Vet du om du hadde noen leddsmerter? Nei, det hadde ikke jeg. Noen andre symptomer som jeg ikke har nevnt noe som du kanskje hadde? Nei. Greit. Kan du si akkurat klokkeslettet når du kjente det første
fleste av disse symptomene? Ja, det var det når jeg gikk og la meg, så hva kunne være klokka, sånn rundt halv tolv, ja, sånn kanskje sånn i ett, to tida da, at jeg begynte å merke at jeg fikk sånn mageknip og sånn. Akkurat. Ja vel, greit, da har jeg litt sånn opplysning om det. Da skal jeg ha noen, spørre noen få andre spørsmål. Har du vært i utlandet den siste måneden? Jeg har vært på, altså hvis Sverige er utlandet, så har jeg vært på Storlien for ikke så lenge siden. Akkurat så vidt over svenskegrensen, ja, akkurat. Har du, av de du bor sammen med samboeren og sønnen din, er noen av de som har hatt noe lignende symptomer som du hadde i løpet av de siste to ukene? Nei, skal jeg si, ja, sønnen min, han hadde var litt løs i magen for et par uker siden. Så han hadde hatt litt noe for to uker siden, ja. Mattilsynet bestemmer seg i dette tilfellet å ikke gå videre med noen undersøkelser rettet mot dette måltidet og dette spisestedet. En sånn beslutning om å ikke etterforske videre er like viktig som en eventuell beslutning om å etterforske videre og hva som en eventuelt skal gjøre da. Er du selv allergisk overfor noe mat, så vidt du vet? Nei vel. Har du vært i kontakt med leger om dette? Nei, det har jeg ikke. Nei vel, akkurat. Da har jeg noen grove opplysninger for deg da, og da kan jeg noe sånn orientere deg her og nå om det jeg... Hva jeg tror det kan være, det er de symptomene du beskriver, det er helt typisk for infeksjon med bakterier eller virus, så du er helt sikkert smittet med enten en bakterie eller virus. Og av de er det veldig mange som kan gi denne typen symptomer. Og det er mange mulige smitteveier og smittekilder. Det kan være mat, og det kan være andre ting. Det er også svært viktig å forklare dette overfor pasienten, og det kan være en stor utfordring å bli forstått. Og i mange tilfeller må vi nok erkjenne at pasienten ikke vil skjønne hvorfor vi ikke etterforsker videre. Synes jo det er litt rart, men i hvert fall siden naboen min som er lege sa at det var matforgiftning, men... Men det som er klart ut fra det du fortalte, at tiden fra dette bestemte måltidet på den pizzarestauranten og til det første symptomet du fikk, det var mellom 4 og 6 timer. Av de smittestoffene som kan gi de symptomene her, så har alle de lengre tid fra du blir smittet til du får symptomer enn 4 til 6 timer. For alle disse smittestoffene så er det snakk om i hvert fall over 12 timer. Oftest opp under et døgn eller mer. Det kan være ned mot 15 timer fra du får smittestoff i deg til du blir syk. Men aldri så lite som 6 timer som du angir det kan være. Så det betyr at du helt sikkert har fått i deg dette smittestoffet før dette måltidet på pizzarestauranten, altså fra en annen kilde enn det pizzamåltidet. Det er mange ulike smittestoff som kan gi dette her. Det absolutt mest vanlige, og i hvert fall om vinteren, det er, heter norovirus, og det kan smitte på mange måter, blant annet ved person-til-person-kontakt. Så det er nok mest sannsynlig at du har fått i deg smittestoffet lenge før dette måltidet. Og derfor så velger vi å ikke prioritere noe videre etterforskning av utbruddet ut fra det du forteller oss nå. Det er noe greit. Jeg har noe sagt fra da. Vi har noe, jeg har notert ned alt du sa og navn og nummer sånn, som, så hvis vi får noe mer opplysninger, for eksempel at det skulle være andre som har spist på dette spisestedet og forteller oss noe lignende, så da kommer vi selvfølgelig å kontakte deg igjen. Jeg håper vi kan få anledning til det. Ja. Da bare sier takk for at du tok bry med å ringe. Bra, så får du ha det bra. Ja, ha det bra da. Ha det. Merkelig. Denne typen intervju der vi velger å ikke etterforske videre, er kanskje de vanligste intervjuene vi har ved mistanke om matbårende sykdom.